Feeling XX Rose, sorry about this video right here. And I am sorry for the fucking noises. They're just making a cake over there. Ignore that for a second. Look at that marvelous cake. And today we're doing an unboxing, as you can see on the title of the screen. And we got a lot of stuff. It's gonna come more. My dad's about going in the garage, and yeah, let's start it. Let's start from the most simple. Well, we got actually this. It's new. Look at it, it's like you can see the future. Doesn't that look cool? You can see my eye. Actually, let me try like this. Oh my god, just gonna look. It's made out of glass. Pure glass. Mom on this? Yeah, that's the source. Ja, oh, dere vant det. Ja, jeg ser på slutt, så skal jeg bare fortsette med litt krem. Fikk ikke sånn toppen, og så har det det resultatet der. Se, helt nydelig, tenker jeg. Du, nå skal du tilbake til sommer, eller? Ja, det. Det er jo, det var jo altså, det var jo inne der med Egil. Here we have this beneath for my bedroom. Fantastisk, Egil. Kanskje jeg håper på støy nå. See? And... It's gonna be like this big thingy. Ja, du kan spørre, så skal jeg svare. Som jeg sa i sted, vi nå ombord i kystvaktskipet Heimda. Offisiell gjest på sommerøya i dag. Hvor viktig er det for dere å være her i dag? Altså, så er det viktig å være i nærheten. Vanligvis møter vi lokalbefolkningen på havet bare. Men det møter vi når vi er her. Av nettopp overvåking, av kontroll og ressurs, skal vi si, overvåking. Hvor viktig er oppgaven for deg? Vi i kystvakten jobber etter motoret alltid til stede, med alt vi har. Og en god ressurskontroll, det er forfordert til, så trenger vi til stedeværelse til hver tid. Så sjekker du spillemøter en gang til, for å se om du ligger inne på den gitte fastgrensen. Samme effekten opp. Denne er som har appellet langt for meg. Bye-bye. Open it. Man får 14 stykker av bord. Yeah! Ove Beding. Gosh, everybody see the biggest. Det her er viktig. Let's see how we hang it on. How do I hang it? Are you pretty beautiful? Pretty and beautiful. I think I'm going to I'm gonna get so much prettier. I cut my long nails. I år, hvis vi ser til venstre her, så ser vi Kjelsås skole som leder an årets
barnetog. Vi fyller 100 år och därför har de fått. Oh boy, this looks like a bowl. But it's actually for a lamp. Look. Vi har som oss vår egen kogusexpert. Put me some money in here. Skal vi gratulere med dagen, Kjell Arne? Ja, put me some money in here. Det er nesten spesielt fordi regnet har tatt på oss. Jeg begynte å få litt regn. Who are you? Litt spredt opp her. This is something. This is something. I mean, yeah, this is something. I'm struggling with you for 10 months. It's 5 minutes. It's already 40 minutes. Pause. Kronprinsessen I marine, pause it to I tillegg, alltid en liten kronprinsesse. Absolutt, så vi så her I mange you timer. You put the soup bowl! Den siste skolen har vinket forbi rundt klokken halv to. Hvordan forbereder vi seg til denne skoledagen? Yeah, now I'm smart. I'm smarter than you. We have to do something. Did we have to buy ourselves some? Like, I don't think it doesn't look really right. Og selvfølgelig også program, og spesielt... It looks like some kind of speaker. Ja, Nå snakker 17 mai på Kjensvang. Yes. Oh, this is heavy. This is really heavy, actually. It's really small, but really heavy. I gang, og formannen I 17 mai, det Bjørnar Bukse, som akkurat talte foran slottet. 123 skoler som vi har vært inne på. 60.000 barn går I årets barnetog. Her ventet over 100.000 mennesker her på slottsplassen. Fantastisk god stemning til tross for det litt ruske været. Vi har akkurat fått litt mer regn. Vi håpet på at vi skulle få skippe. Folk forberedt til å komme seg på rappelyene sine. Ja, og akkurat nå så ser jeg I vinduet til høyre på slåssbalkongen. Står prinsesse Astrid Fruterner med sine barnebarn og sin lille høyre. Sikkert at da alle på plass. Det tradisjon. Can you please take this light off my face? What's this? Thank you, Olaf. Even though I didn't put it on it myself. The skull, a little bit that I can see how it is. That was rather. This is what was so heavy. No wonder. Yeah. So heavy. You go like. No, get out. You get out. I'm feeling like some kind of, I don't know, grown up. Get out of here. No one wants this thingy. Before I gonna put you back in here. That's enough. Put you. Is that enough space for you? Is that enough space for you? Ser du instruksjoner hvordan du skal gjøre det, så ikke du gjør det feil? Du må følge instruksjon. Doesn't this look like something? Alt ifølge instruksjon. Daddy, wasn't I doing it right? Baby? Give a look at the instructions. Am I really doing it
scroll, now scroll back here. Need to get it out. Get it out of here! Help! Please help. Ooh, you got in. Got in after that. Push. Sex gummy. My gosh, this is so hard to get in. Well, this is supposed to look like I just need to get this thing. How am I doing it right? Am I lamping doing it? Jeg må se på instruksjonen først. I'm gonna put you on the lamp over here. And we have a part of a chair. It looks like a heavy pillow, but it's part of a chair. We have this part of a chair. And I think it's enough putting trash over, so bye.